hadde lyst til å prøve å se om jeg kunne lage en runding av lyd, altså bruke lyd til å generere en sirkelform. Så gjennom det å prøve å utvikle denne runde formen ved hjelp av lyd, så så jeg andre ting som skjedde i den prosessen som jeg da reagerte på, og endte opp med en video som jeg helt åpenbart aldri ville kunne forestilt meg, og det lå noe sirkulært i formen der. Men det var også det eneste som lå igjen av den første ideen da. Det var veldig egentlig relativt underordnet, en pulserende oransje ball på støybakgrunn, som også gir en type emosjonell virkning da, som du heller ikke kunne ha forutsagt på en måte. Og det er de områdene der som er ganske interessert i, hvor du på en måte kan framstille ting som ikke bare fyller en forestilling som du hadde gitt deg som produsent på forhånd, men hvor du kan bruke den arbeidsprosessen og en refleksjon over arbeidsprosessen til å finne fram til ting som påvirker deg og andre på bestemte måter, men du hadde ikke, visste ikke at de kunne finnes på forhånd da. Det å arbeide uten kamera er mer, det var noe som jeg begynte med det mens jeg jobbet med fotografi. Og det handler nok noe om forhold til representasjon. At kamera på en måte, den automatikken som ligger i kamera, ved at den bare leser av, altså du retter selvfølgelig subjektivt kamera mot noe, men allikevel så er det en sånn, det er en refleksjon av et eller annet, av en ytre virkelighet, eller en eller annen sånn refleksjon som jeg synes var mer interessant, eller i begynnelsen å blande det da, det er også gjort i videoen, at du blander kamerabruk og prosessering. Jeg var ute etter det tidsbasert ved videoen, også det at jeg tror jeg hadde en idé om at i et film-video-medium hvor ting utfolder seg på en tidsakse, så får du en mer umiddelbar avlesning enn du får på et fotografi. Sånn som jeg så film, så jeg måtte at jeg tror nok jeg så på video som lettere å arbeide med, mer enklere og mer smidig medium, pluss at filmen for meg på det tidspunktet i hvert fall også var mye mer knyttet opp mot litteratur og spillefilm og representasjon på en annen måte enn jeg så andre muligheter i videoen på en måte enn i film. Jeg var interessert i prosess-siden, altså bearbeidelsesiden, og det er klart at video som signal er lettere, du kan lettere bearbeides enn en filmemulsjon. Altså filmemulsjonen kan, altså klart du kan male på den og gjøre alt mulig, og skrape i den og gjøre sånne ting, med den elektroniske strømmen, altså forme den, er på en måte enklere enn, det ligger en større plastisitet i videosignalet enn i filmemulsjonen. I hvert fall den gangen. Altså nå går disse formene etter hvert også. Gjennom digitalisering så går de over i hverandre på en helt annen måte. Det som var viktigst var når jeg begynte med video og kom meg til USA og lærte meg video der da. Det var da jeg på en måte ble del av en tradisjon. Altså jeg var jo påvirket av ting her også, men da på en måte mer knyttet opp til en mer bestemt tradisjon da, når jeg kom til Experimental Television Center i New York, eller i Owego, en liten by nord i staten New York. Der har jeg hatt kontakt med det miljøet fra 1980 og frem til i dag. Sånn sett så har jeg funnet et miljø som, ja,
kommet inn i en slags tradisjon. Når jeg begynte å lage videobånd da, i begynnelsen, selv på begynnelsen på 80-tallet, så var det jo ikke noen visningsmuligheter her. Og det stedet hvor jeg viste var stort sett på festivaler rundt omkring, her på Høvikodden. Men det skjedde et skifte når jeg begynte å lage installasjoner. Da skjedde et helt tydelig skifte i forhold til kunstoffentligheten i Norge. Da. Og jeg lagde denne videoveien i, var det rundt, når var det? 1990. Som det tok ganske lang tid å få produsert når den ble vist. Men da ble det på en måte en type videoskulptur. Noe som Namjoon Paik og altså andre hadde liksom gått inn i det. Slik at man kunne, hvis man lagde objekter med video i, så var jeg plutselig interessant for kunstverdenen i Norge. Og da kunne jeg begynne å stille ut i gallerier og fikk jo gjort ting som jeg før ikke kunne gjøre, selv om det var på en måte noen ganger veldig like videoer som jeg hadde sendt ut som enkeltstående arbeider, som ble da dyttet inn i en materiell struktur og så vist som kunstverk, som installasjon eller skulptur. Så var det plutselig akseptert. Men så tror jeg det skjer en ny vending når kunsten vender seg mot det sosiale, mer mot det sosiale og kanskje også personlige da, på 90-tallet. Hvor gjennom mer en sånn etterslep etter en mer feministisk fotografibølge i USA, at videoen får en ny renessanse der. Da. Mens det er en mer sånn gammeldags prosessorienterte videoen som jeg har drevet med, på en måte da gikk mer under jorda igjen internasjonalt. Fordi den nettopp ikke har representasjonen og på samme måte. Hvis du skal gjøre noe med videosignaler, så må man nødvendigvis bruke et verktøy. Da. Og det er på en måte å ha en viss bevissthet om hvilke verktøy man bruker. Hvordan, hvis man ser at man vil gå i en retning, så må man kanskje utvikle bestemte verktøy for å gjøre de tingene. For å etablere en type logikk som ikke er der på forhånd. Videoteknologien er utviklet for et kommersielt fjernsyn, for dokumentasjon, for helt spesielle ting, og også at verktøyene alltid er laget i en bestemt kontekst, også at verktøy ikke er nøytrale. Da. Det som kalles for effekter, da, altså, jo er da en form for bearbeidelse av videosignalet. Du kan tenke deg i reklame hvor de alltid får bildene til å fly rundt og svirre rundt og vekke mest mulig oppmerksomhet. Og at veldig mye av den teknologien som utvikles for å gjøre de tingene skal fylle den funksjonen, og den skal fylle den på en så effektiv og rask måte som mulig. Mens på TV-senteret så var det på en måte helt omvendt, at du arbeidet med en helt åpen type teknologi som gjorde at du kunne bearbeide videoen på alle mulige forskjellige måter. Og det gikk ekstremt sakte. Det tok lang tid å gjøre det, og du måtte kanskje sende et videosignal gjennom forskjellige typer maskiner som gjorde forskjellige prosesser med materialet. Men allikevel så var det en annen type åpenhet hvor du får også stille spørsmålstegn ved intensjonen din, fordi at intensjonen din vil møte motstand, og den vil noen ganger ikke gå den veien du vil, og du må kanskje jobbe lenge før du kan klare å få til det du ville. Den teknologien som ble utviklet på TV-senteret egentlig var en slags kritikk av en sånn type kapitalsubsumpsjon, altså underordning av bestemte funksjoner som nedlegger seg i fjernsynsteknologien. Og spesielt i form av type effektivitet da, og klart definerte begreper om hva resultatet blir på forhånd. Mens den arbeidsprosessen på TV-senteret handler veldig mye mer å utforske og finne fram til ting som du egentlig ikke hadde forestilt deg på forhånd.
som også kan gi deg en ny begrepsliggjøring av det du gjør. Altså begrensningen i verktøy var kanskje noe større på 80-tallet enn den er nå, for det er en del ting som er mye mer softwaredrevet, hvor du kan ut, altså folk kan skrive sine egne programmer uten at jeg har gjort det, så er det kanskje, så var det kanskje særlig på 80-tallet da, at fjernsyns, at det utstyret man fikk var på en måte en direkte hentet ut fra TV-industrien da. Da kunsten begynte med Vietnam, Jim Pike begynte med Porter Pack, så var jo det noe som var utviklet for Vietnamkrigen, som refererer fra Vietnamkrigen. Altså, og denne bindingen opp mot, hva skal man si, TV-industrien er jo på en måte blitt lettere etter hvert, som verktøyene har blitt rimeligere, det er større tilgang og sånne ting. Men det ligger jo helt, altså i all type maskineri som du bruker er på en måte formbestemt av samfunnsmessig bestemt i utgangspunktet. Da. Så veldig mye annet er, man gjør, ikke sant? Man er jo også språklig, styrt i hvordan vi forstår virkeligheten og hvordan vi vil bearbeide den. Og det ligger jo, vi er på en måte allerede sosialisert inn i en bestemt måte å tenke på. Men da tror jeg kanskje at en kunstnerisk praksis kan også bryte opp noen av de mønsterne på et individuelt plan. Og det handler jo også noe om å forflytte seg på en måte fra en sånn der, hele det forholdet mellom det å operere som et individuelt subjekt som kunstner, og det å se hvordan det subjektet også er samfunnsmessig formidlet. Da. At du egentlig, du er ikke det suverene individet som står der og brenner inn dine geniale små spor i et materiale, men at du faktisk står i en større sammenheng da. Og at den sammenhengen er ganske, ganske viktig å forstå. Og at hele forholdet også mellom politikk og kunstnerisk virksomhet er ganske komplisert. Vanskelig å finne ut av, men det handler om å forstå at det finnes størrelser som er mye større enn deg selv. Men det er kanskje lurt å oppdage det hvis det er forholdsvis ung, da. Ikke bare tenke på en måte et kunstnerisk resultat som det eneste avgjørende i verden. For meg så går det mer på det med å stille spørsmålstegn ved rådende logikk. Da. Altså at det går an å etablere andre tenkemåter, det går an å andre framstillingsmåter, jeg er ute etter å finne de tingene ikke, altså gjennom kunst, produksjonen, så jeg er ute etter å finne de tingene som jeg ikke visste om, på en måte. Så det er ikke et objekt eller et motiv som jeg allerede kjenner på forhånd som jeg vil formidle, men jeg vil heller formidle den søken man har etter et noe man ikke vet hva er, men som oppstår gjennom kunstnerisk produksjon, hvor man på en måte setter noen nye ting inn i verden da, som ikke var der før.